flyttet tilbake til Alta fra Oslo på høsten 2016. Ja, var jo egentlig spent på hvordan det ville bli å holde på med musikk herifra og ikke i hovedstaden. Jeg hadde jo egentlig ikke... Altså, Pil og Bue var jo egentlig på vei litt sånn i dvale. Og så visste det seg jo at Alexander ikke kunne fortsette. Og plutselig så var egentlig Pil og Bue mer eller mindre et avsluttet kapittel. Og det kjente jeg litt på at det synes jeg var litt trist. Så jeg tenkte jo en del på det der. Hvem er det som jeg egentlig kan få med i Pil og Bue? Og plutselig så bare en morgen jeg våkna, så bare... Ja faen, hvorfor har jeg ikke tenkt på Gjøran før? Petter har jeg kjent i masse år, og jeg lurer på om det var i september-oktober 2019, hvor han da spurte meg om jeg kunne tenke meg å joine Pil og Bue, og det svarte jeg selvfølgelig ja til. Lenge før det, så jeg Pil og Bue live på Redrum, og det var, eller var det stage det heter, litt usikker, men det tror jeg var rundt 2016 eller noe sånt. Og da var jeg veldig amazed over at to mennesker klarer å høres ut som et band på 4 til 5 stykker. Så jeg har bestandig likt det bandet. Jeg bruker jo, nå når jeg introduserer Gjøran og vi spiller konserter, så bruker jeg å si at lag litt lyd for min gode venn Gjøran fra vennskapsbyen Hammerfest. Det synes jo folk at det er ganske morsomt, i hvert fall her oppe i henholdsvis Alta og Hammerfest og i resten av Finnmark. Fordi, ja, det var ikke til å legge skjul på at det er litt sånn betent stemning mellom de her to byene. Som det ofte er mellom to byer som er ganske tett og ganske lik size, selv om Alta er en god del større nå. Men det er banden i Hammerfest, og vi har masse band i Alta, og ofte så man kjører over og spiller hos hverandre. Vi skal jo opp og spille inn denne musikkvideoen nå oppe på Sennalandet, og der, det er jo en rute både meg og Gjøran har kjørt utallige ganger. Sennalandet er jo på en måte litt bindepunktet mellom de to byene, og ja, det kan være værhardt mesteparten av vinteren. Og veldig ofte er veien stengt. Vi har kjørt denne ruta veldig mange ganger, for ikke minst da vi lagde denne plata vår. Så jeg tror Sennalandet er en veldig spesiell og kul plass å spille på. Bye.
sky's burning trees is a clear sign, but we don't know what it means. No! Nothing. Oh, far too late we have seen it. A new life begins there.